Ser du noe? Har du noe? Var det ikke det andre målet han skårer? Da har det. Ja. Ja. Men det spiller ingen rolle, det er bare å legge igjen. Hvem skal kaffe? Det er for det går, hvis det er en feil målstånd, så er det bare å gå inn og starte kampen igjen, og så fjerne det, så legger jeg på nytt. Jeg bare gjorde det i morgen, så var det klare. Jeg bare la til noen spillere også. Ja, det var de som spilte. Det er kjempe... Kommer han klage å filme etter den kampen? Kan du høre med Martina og Emilie litt? Ja, jeg hører med dem. De tar den kampen hver sånn. Du slipper at de vet at de har noen tidsbegrenser også. Er det på bil på kampen nå? Forsvarstabet av Gjengvik, og det gjorde sånn at han Emil Hjemseth Olsen kunne gi Emil FK ledelsen 1-0. Som skåret. Hadi!
Thank you.
Come on,
3-2 til Meløy, Roy Thomas Ødegaard. Jeg har fått billig. Ja, det ett minut igen av den här kampen. Och nästa kamp är i damerklassen. Och då går det mellan Mille Jente 2 och Hønserie. Och det är Mille Jente som är hjemmelag. Så det är duct tape här. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Hey!